I denne videoen skal vi snakke om hvordan du kan snu utfordringer i livet ditt til muligheter. Jeg vet ikke hva slags utfordringer du står overfor akkurat nå, men jeg vet at så lenge du puster, så har du problemer, så et eller annet er det. Mange synes jo at det har vært vanskelig de siste årene nå, med mange av de tingene som har foregått, og akkurat nå spesielt vanskelig med den økonomiske situasjonen. Jeg snakker med mange som synes at som tenker veldig mye på akkurat det. Så la oss snakke om det. La oss snakke om hvordan du kan snu utfordringer til muligheter. Fordi det vi jo også ser, er at det er noen mennesker som er veldig, veldig gode på å ikke bli dratt ned i dragsuget av de tingene som foregår ellers i samfunnet, og som er i stand til å skape fantastiske muligheter i livet sitt, uansett omstendigheter. Så vi skal snakke om hva er det de menneskene gjør annerledes. Først så vil jeg gjerne tilby deg et perspektiv. Og det er perspektivet av metamorfosen. Den metamorfosen som skjer fra en larve er en larve, og til den blir en sommerfugl. Så hvis du ser for deg en liten sånn hårete liten larve som kravler bortover, så ville du aldri pekt på en larve og sagt den larven der er en sommerfugl. Men samtidig så vet vi at en sommerfugl har vært en larve, og at en larve og en sommerfugl er bare to ulike nivåer av akkurat den samme skapningen og akkurat den samme manifestasjonen av liv. Og det som skjer mellom larve og sommerfugl, det er jo den totale nedsmeltningen. I den prosessen, i den metamorfosen, så skjer det en nesten total nedsmelting av de indre organene til denne skapningen, og de bytter plass, og de omorganiserer seg, og de forandrer seg, og det ser jo fryktelig kaotisk ut. Og på den andre siden så er det en vakker sommerfugl. Et annet eksempel som jeg inviterer deg til å se for deg et øyeblikk er jo en fødsel. Og enten du har vært med på en fødsel eller ikke, eller vært gjennom en fødsel eller ikke, så vet du jo at gjennom en fødsel så er det blod, og det er hyl, og det er skrik, og det er smerte. Og på den andre siden så er det nytt, fantastisk, vakkert liv. Så med andre ord, gjennom metamorfosen, gjennom fødselen, så skjer det fantastisk forvandling. Og så er det noen ting som da bestemmer om en utfordring tar oss nedover eller tar oss oppover. Det sies at vi kan dele mennesker inn i 3 kategorier når det gjelder hvordan vi håndterer utfordringer og pensum. Den ene kategorien er den kategorien av mennesker som, når det står et problem foran dem, så velger de å redusere ambisjonsnivået sitt. Så ok, jeg har dette målet, men nå skjer jo disse og disse tingene, så det betyr at da må jeg redusere målet mitt. Så det er den ene kategorien av mennesker. Det er gjerne, når vi går inn i den greia der, så er vi jo gjerne i offerrollen, og vi peker fingeren utover, og vi ser ikke egentlig vår egen kraft til å skape i vårt eget liv, og til å påvirke situasjonen. Så har vi den andre kategorien som vi kan kalle nøytraliserende. Det er de som har et mål, så kommer det en utfordring, og så sier de jeg skal nå det målet også med den utfordringen, selv om den utfordringen er der. Det er gjerne der hvor vi jobber hardere, vi jobber mer, og vi klarer kanskje å oppnå det, men det er hardt og tungt arbeid, og vi blir kjempeslitne av det. Så har vi en tredje kategori, og det er de som når det står en utfordring foran dem, så spør de hva om denne utfordringen kunne hjelpe meg til å gjøre det enda bedre enn det jeg hadde satt for meg? Hva om denne utfordringen kan være en fantastisk mulighet som kan hjelpe meg med å vokse, som kan hjelpe meg med å nå helt nye høyder? Og så vil jeg si at det er jo ingen som er i bare en av disse kategoriene hele tiden, tror jeg. Det kan jo være at vi noen ganger i livet vårt, i relasjoner, så er vi i den offerrollen, og på jobben så er vi den som
suser av gårde, og andre steder vi nøytraliserer den. Så akkurat nå inviterer jeg deg til å være bevisst på hvor det du befinner deg akkurat nå i forhold til den utfordringen som du står overfor. Så la meg gi et eksempel på hvordan du kan bruke noe som ser ut som en vanskelig situasjon, noe som ser ut som noe som kan stanse deg, til å faktisk skyte deg fremover videre. Så jeg hørte om en liten lokal møbelforretning som virkelig ville være med på møbelmessen i Milano. Og det som var deres problem var at de hadde ikke penger til det. De hadde ikke penger til å betale det kostet å ha den standen der, og alle de utgiftene som kom med det. Og samtidig så var det skikkelig viktig for dem, fordi de ønsket en vekst. Så hva kunne de gjøre? De hadde ikke pengene, men de ønsket seg noe. Løsningen ble at de fikk noen sponsorer som lånte dem en leilighet gratis i det området der hvor møbelmessen var, og så lagde de en form for en egen stand der. Så de var jo ikke egentlig en del av møbelmessen, men så ble de det likevel, fordi dette ble et skikkelig spennende stunt, og det fikk massevis av oppmerksomhet, antageligvis mye mer oppmerksomhet enn det hadde fått, hvis de hadde betalt massevis av penger for å gjøre det på den tradisjonelle, ordinære måten. Så min invitasjon til deg å spørre deg selv. Når du står overfor noe som ser ut som kan være et hinder for deg, og pause et øyeblikk før du bestemmer deg for at det det, og spørre deg selv, hvis jeg visste at det en stor mulighet som står foran meg akkurat nå, hvis jeg visste det, hva ville jeg da tenke om denne situasjonen? Og hvilket steg ville jeg ta? Og hvilke muligheter vil jeg se? Og når du tenker det nå, hvilke ideer det som dukker opp hos deg? Og vil du dele det i kommentarfeltet under her? Hvis du har lyst til å lære enda mer om akkurat dette temaet, så har jeg enda en veldig relevant video for deg her om hvordan finne trygghet i urolige tider. Husk å like videoen, abonnere på kanalen, fordi da får du varsler når det kommer nye videoer. Vi ses i neste video.